Og da er vi i gang med et tredje kart her av best av fem semifinalen. Mannen i topp venstre sikrer seg en massiv ledelse, 2-0 i to veldig korte kamper. Det er Team Liquid sin snute. Og nede i høyre hjørne på Echo Ladder Edition så har vi den gule Sørgen spillet for CO Elite. Det er Vololo. Og Vololo har en lang vei foran seg her nå for å prøve å få en fot inn i semifinalen. Ja, du kan ikke være så heldig som tilbake på et champion, så en der du kunne få en heldig Vololo, og så var det hele over. Nå må du i stedet for spille henne med en lang, tøff oppåbakke for å prøve å hente tilbake henne mot snute. Og det handler jo litt om ære for hans del også her. Det er jo ingen skam i å tappe 3-0 mot snute, på noe som helst måte. Men hvis du greier å ta et par maps av snute, da begynner vi å snakke at du kan vise frem til prestasjonen. Ja, det er virkelig en liten nudge å ha i lomma akkurat det. Ingen tvil om det, men vi kommer inn igjen her. Begge spillere går igjen for mye arbeidere og kommer til å gå for expansion. Uansett om det er pull first og snute, så vi mest sannsynlig kommer til å se om det er en hatch. Hatch first for Vololo igjen. Så kommer de uansett til å ville prøve å spille ut til en tobas situasjon som vi har sett nesten hver kamp nå. Eller hver kamp. Ja, nesten hver kamp i og for seg snute. Velgen, her gangen går for hatch first i stedet for å gå for det poolen har gjort hver eneste gang, og gjør det kanskje litt på bakgrunnen av kartet også, rett og slett. Echo Red Edition litt større, litt lengre. Vet ikke hvordan spåne egentlig, og ser links på vei over. Og kanskje også har fått følelse av at Vololo, han gjør ikke så mye galskap. Nei, han har ikke visst så veldig mye sånn tidlig galskap nå, men må si at begge de strategiene, begge de buildsene han har gått for, har vært ganske unike i den formen, da. Man ser dem ikke så ofte. Det var første kampen, var det to Evolution Chambers som ikke ble brukt. Og så spilling Roach all in. Og forrige kampen så var det skulle han gå for Ling Baneling all in. Virket det sånn. Men så bare stoppet han, gikk for en tredje base og gikk et Roach Warren. Og når snutte da gikk for Mutalisk, så... Jeg vet ikke helt hva som stoppet han når han tenkte at nei, det her kan jeg ikke, da snur jeg bare og tar tredjebasen i stedet for. Eller om han bare tenker at mot en spiller av snutes kaliber, så må jeg bare gjøre noe som ikke er forventet. Jeg må bare gjøre litt utenom det vanlige, for å prøve å få en fordel. Det virker som om han virkelig prøvde å få snutte å overcommitte til et forsvar der. Bygge for mye units, kanskje bygge noen spines. Men når snute hadde sine egne links, og hvis han hadde banelings i tillegg, Så la ikke snute seg skremme, spesielt ikke med scouting-informasjon om den tredje basen. Ja, det er snute da som har tatt gassen første gangen her, og ønsker å starte opp så trygg som mulig, få den link-speeden, få map-control, få god vision, god observing, prøve å ha kontroll på alt som er her snute uten å ha noe som helst i veien for å ta seg gjennom. Det er jo ett kamp, bare denne kampen han trenger, for å sikre finaleplassen der Targa allerede forventet ligger og venter. Ja, vi ser nå en lite spillebilder fra sist kamp. Vololo har det tre folk i gass, tre arbeidere. Snute hadde tre sist, og Snute har to i gass, som Vololo hadde sist. Rett og slett med timingen på gassen, du ønsker å catche opp om du ligger bakpå eller har tatt den litt senere. Og Snute sin posisjon her er kun defensiv. Han har lyst til å ha råd til to-tre banelings, for du ser han tar arbeidere av gass og Vololo på sin side. Vil fortsette å mine, så det her blir Vololo som kommer til å prøve å angripe, hvis ikke han har lyst til å gå for Mind Games en gang til. Ja, han har tatt en drone av Galsfjertfaren, så vi får se. Han har så langt ikke greid å vise frem de mekaniske, i hvert fall ikke har skilt seg ut mot en spiller av Snute sitt kaliber. Nei, Snute går for en sånn semi-åpning, der han har bygd en del links, men går tilbake til droning allerede nå, så kanskje han har lyst til å bare poke litt i den, eller han bare har lyst til å bruke den defensivt. Men han har i hvert fall speed, vet at han trygt kan gå ut på mappet og trekke tilbake hvis det skal trengs. Ja, det er en god gruppe links her. Ser du at det kommer et par litt mer desperatproduksjons... Til og med en spinecaller bak her som blir tvunget rett ut, for han har ikke sin egen speed helt ennå. 10 sekunder fortsatt igjen på klokka. Skal se om han kan miste noe ting her da, om snute greier å plukke av par droner kanskje, eller... Om han greier til å force ut den spinecalleren helt fullstendig for bak der, så er det jo mest droner etter slett for snute. Skal få banelingen også, prøve å få en detonation. Ganske bra på dronene, og greier kanskje å drepe dem også her. Prøve å targetfire dem, men ganske fint kontrollert også av Vololo med å snike dronene ut. I hvert fall mesteparten av de skadene kom seg ut, skal vi ta det totale antallet. 4 droner som falt der. Det var grei skade, ikke det, ikke kanskje akkurat det jeg snutte håpet på, men bak det har han dronet veldig hardt. Mens Vololo har gått for sin egen lair, kanskje det er Vololo som tenker å gå for på mute-listen-kampen her. Det får vi se på gassantallet. Spørsmålet da er jo når Counter-Attack kommer, for han har droner som du sa hardt gikk nettopp opp på 40 mot 33
I tillegg til at falt rett ned på 30 da han ønsker å starte litt mer gass, men det du ikke kan gjøre er å selvfølgelig miste vinkelen direkte opp mot Baneling, for når det er Baneling etter Baneling, da er det vanskelig å prøve å bevege deg på en rampe som er så liten at du skal prøve å tvinge opp og komme deg forbi. Det innser Volo også. Velger å snu og dra tilbake. Ja, vi ser at Volo han kommer til å gå for Mytilisk, og når man går for Mytilisk, så har man råd til mye links. Så det er nok det Volo kommer til å prøve på nå. Bruk linksene, prøve å holde map control, og ta den tredje base. Ja, tredje basen er på vei. Det er Roach Warren på vei han på andre siden for snute, så han ser ikke ut som han har tenkt å gå for noe Spire i det hele tatt. Da er spørsmålet om du får den map-kontrollen som du har muligheten til med Mytilisk, så man greier å utnytte til noe ting. Ikke minst når snute ser og skjønner at her er det Mytilisk på vei. For tredje basen kan vi kanskje si, få snute til å tenke litt at oi, her er det litt mer standard. Kanskje det er antallet links for eksempel som er nødt til å gi en beskjed om hva som faktisk er på vei her. Ja, Volo har vært ganske hyppig på å ta seg tredje base der eneste kamp. Har ikke vært i noe hurry å holde seg på to baser. Fikk litt spike der vi tilbake igjen, men... Ja, men Volo har masse links, og det kan være helt klart et hint til snute. Men det vi vet, og det jeg vet om snute, er at hver gang han vet det kommer Mytilisk, i hvert fall de siste, så går han for veldig, veldig mange queens. Han går for mye creep spread, og prøver rett å pushe med Roach og creep framover på banen. Men vi har ikke sett noe increase i at han har lagd mange queens helt ennå, så jeg tror ikke han vet. Han begynner med Roach-produksjonen nå da. Begynner å få opp sånn har reconstitution på vei for Roach-speeden, og det er jo en av fordelene du har hvis Mytilisk kan skjerme dem ikke i mange nok i antall. Så har du muligheten til å gå aggressivt verk og bare offre et par Roaches inn for å prøve å drepe droner eller tilsvarende, for links og Banelings er jo ikke effektivt alene for nei, å stoppe Roaches. Nei, det var vel det Volo prøvde på sist kamp, uten så veldig mye hell. Klart å kjøpe 10, men i lengden så holdt det ikke når alt bare overlevde med 1 HP fra snute. Snute sitter der, sitter litt bak på speedlings og litt Roaches. Det som er veldig her er jo at supplyen allerede er så favor for snute. Selvfølgelig, Roaches er jo veldig supply heavy, så du bruker mye av det på det. Men det sier jo litt allikevel at det er en såpass differanse som det er 30 supply opp faktisk allerede. Ja, Volo har jo tenkt å gå for mytelista, og Roach koster mye, mye mer supply. Så det er jo en del av det kan tilegnes det. Men snutte av for det jo med en grei økonomisk posisjon med... Ja, du kan jo se Army Supply 63 mot 22 er det da, så det er ganske mye sterkere stående armé akkurat nå for snutte enn det. Og her ser du deg med på vei over kartet også. Det er veldig mye, og Volo skal prøve, ville prøve å gå inn for å gjøre skade nå, men han tenker, ok, jeg er nødt til å trekke tilbake. Jeg er nødt til å prøve å drepe så mye jeg kan før snutte for å gjøre skade, og snutte vet nå. Mytelisk er ute på tide, og rett og slett gjøre så mye jeg kan. Se så lang tid det tar også Mytelisk bare... Det er som om de klapper litt på Roachan, men Roachan med da har Chell stående utenpå. Banelingene kan få gode tenation, som en snute får splittet og drept mesteparten av banelingene også når de er frem. Før de når frem, så da snute får lov til å plukke opp den ene delen av styrken, går rett på tredjebasen. Den andre rett på natural, mener jeg, den andre til tredjebasen. Vi skal se om han kan tvinge ut av både drona og kanskje til og med drept basen også gir for seg. Ololo, jeg tror han må innsi at han tar mye skade her. Interessant er at Volo har gått for, gikk for armor upgrades. Kanskje vi er tenkt på at han trodde det snute ikke så mye. Ai. Han miste veldig mye bedre. En er på 25. Mot 68, og likevel armor supply. Snute tar seg rå hele dagen bak det. Så er det som du sa, Julian. Masse queens på vei for å bruke det. Han har fått creep mellom basene sine. Bortsett fra main og natural faktisk, som er forholdsvis interessant. Om utvilsk han skal greie å dytte seg over. Men når det er såpass lite droner, ned i to droner. En drone, null drone, og har null mineraler. Oi. Har rett og slett ikke sjanse til å lage nyen engang. Sånn står det jo når du fikk finaleplassen din, og skal gjøre deg klar i stedet for å tømme Targa. Litt annen kaliber kanskje, i det snute avgjør semifinalen veldig dominant.